Ferielån er et eksempel. Du behøver 144 000 kroner for å kjøpe en brukt bil, og du bestemmer deg for å spare. Du starter med å sette 1000 kroner i banken, og deretter så setter du et nytt beløp i banken hver måned. Og dette beløpet er slik at du setter inn 2000 kroner mer enn i foregående måned. Hvor mange måneder tar det før du har 144 000 kroner i banken? La oss se litt på det. Så vi skal spare opp til 144 000 kroner, og vi starter med å sette inn 1000 kroner i banken. Deretter setter vi inn 2000 ekstra, altså at A2 er 2000 mer enn det foregående, og 2000 mer enn dette er 3000. Og tredje gangen så er det 2000 mer enn dette, som er 5000. Og så videre. Men dette her, det er jo, ser vi at det er en aritmetisk rekke. Aritmetisk rekke, fordi at vi ser at differansen mellom to ledd er bare 2000 kroner. Altså at A1 er lik 1000, D er lik 2000, og summen skal bli SN er lik 144. Nå er det norske kroner bak her, men jeg dropper den benevningen nå, så det ikke blir så mye å skrive. Så dette er det jeg vet, og i den sammenheng så kan det være hensiktsmessig å bruke denne formelen for summa ved aritmetisk rekke. Vi ser at vi har to alternative måter å skrive summen på en aritmetisk rekke på. Det er denne her måten. Eller alternativt, om vi setter inn for det n-te leddet, som gitt ved dette uttrykket, inn dit, så kommer vi ned hit. Så disse to er helt ekvivalente måter å skrive summen av aritmetisk rekke på. Men her, siden vi kjenner David og det første leddet, samt summen, så kan det være hensiktsmessig å bruke den der. Så la oss gjøre det og sette det inn her. Sum. Start med å bare skrive opp formelen. Sn er lik n, og så en parentes. A1 pluss n minus 1 gange d halve. Og det vi nå må gjøre, det er å løse ut med hensyn på n alene. For det er n vi skal finne. Altså, skal finne n. For den er kjent, den er kjent, og den er kjent, så da har vi bare en ukjent og en ligning, og det kan vi løse. Så tar vi og ganger inn den her, og får n ganger a1 pluss. Så får vi denne, en halv n, n minus 1, ganger det. Så ganger vi inn den der, og så får vi sn er lik n ganger a1 pluss. En halv n i andre, og så kommer d'en der, ganger d, minus en halv n d. Så flytter vi bare den n her over på andre siden, og da får jeg, tar jeg det her leddet først, da får jeg d halve n i andre, da har jeg fått dette leddet. Så tar jeg leddet her, som er minus d halve ganger n. Og så har jeg også dette leddet, som blir pluss n ganger a1. Og så flytter jeg den over og får minus sn er lik 0. Da kan jeg kanskje skrive opp den der litt annerledes også, for vi ser at her har vi en felles faktor n. Så da blir det her d halve ganger n i andre. Og så blir det pluss, kan vi ha, og så setter vi den utenfor, a1 minus d halve minus sn er lik 0. Og det her er en andre gradsligning i n.
Så vi ser her at den her spiller rollen som A. Denne spiller rollen som B. Og hele den der, inkludert minusen, spiller rollen som C. Slik at denne ligningen her er på form. Er på formen A, N i andre, pluss B gange N, pluss C, er lik 0. Der A, B og C er gitt ved disse ligningene, disse uttrykkene. Men da kan vi jo bruke ABC-formelen for å løse en andregradsligning, og det har vi lært om før, nemlig den ser sånn ut, at hvis vi har en ligning f av x er lik ax i andre, bx pluss c, og det er jo nettopp det vi har her, så ser vi at hvis vi skal finne nullpunktene til den, ABC-formelen dreier seg om å finne nullpunkter til en andregradsligning. Hvis vi skal finne nullpunktene til den, så er den gitt ved følgende ABC-formel. Og det er jo nettopp det det her er, en andregradsligning, der A, B og C er gitt ved disse uttrykkene. Så når vi gjør det, setter inn her, skal ikke gjøre alle detaljene her, men når vi setter inn for den formelen, og løser, så får vi at N er pluss minus 12. Men minus 12 måneder, det gir ikke noe mening i vår sammenheng, så den løsningen kan vi bare forkaste. Den har ikke noe reell fysisk tolkning, minus 12. Men pluss 12 har det derimot, slik at da ser vi at svaret løser via ABC-formel. Og det kan dere gjøre selv. Og da får vi, da får oss N er lik 12. Med andre ord, det tar 12 måneder. Det tar 12 måneder å spare til 144.000, dersom du gjør det på den måten det står her. Det tar 12 MND å spare til 144.000 kroner på den måten som skissert i oppgaven.